Jeg vil nå snakke om matvarer og kjøkkenutstyr på Jærsk. Det ble spennende å se hva de forskjellige tingene heter her. Vi starter oppe til venstre. Dette en rispakke og en pakke med spaghetti, makaroni, ketchup og sennep. Her det mjøl. Det står sammalt mel på den. Det kveitemjøl, som jeg sier. Eller vetemel. Så har du sukker. Der har du jo både kvitt sukker og brunt sukker i butikken. Så har du marmelade eller syltetøy. Vi sier ofte sylt. Skal du ha sylt på skjeva? Hva sylt vil du ha? Jordbær, bringebær, molte, blåbær. Det er mange sorter bær som de lager sylt av. Her cornflakes. Havregryn. Matolje. Der det forskjellige sorter. Du har rapsolje, du har olivenolje, flere sorter. Rapsolje er vel den med minst, som gir minst smak, som er mest nøytrale. Så har du eddik, pepperkvern med peper i. Så har du salt. Her står det at det en salat. Her har du en saltbøsse og en pepperbøsse. Vi sier vel pepperkar. Jeg er litt usikker. Så her det en krydderhylle. Kaffe og te. Kakao. Saft. Jus. Øl eller pils. Brus i flaske eller boks. En brusboks. En brusflaske. Kaffekopp. Tekopp. Et krus. Saft i glaset og saftmoka. Her det et ølglas. Og her det et sugerøyr i glaset. Her på andre siden så det en del kniver på en brødfjøl, eller skjærefjøl. Denne kniven vi tagger på brødkniv. Her det en stor kjøttkniv. Så det en liten grønnsakskniv. En saks. Vi sier også sokser. Har du sett sokser? En ausa, visp, slikkepott, en steikespa og en kjevle. Her det bilder av noe bestikk. Så her det en kniv, en gaffel, en skjei og en teskjei. Torkehankle eller torkepapir. En torkerull, et litermål, en sil, det kaller vi også for dørslag. Merkelig ord, men det til å sile for eksempel makaroni og spaghetti, eller mjøl. Hermetikk, en boks. Her står det ansjos, det fisk i boks, makrell i tomat, det også i sånn hermetikkbokser. Her en kjøkkenvikt til å veie mat på, en bolle, en kjøkkenmaskin, jeg ville si en mikser,
Her er en brødrister og en mørtel til å knuse krydder. Og her er en tube med noe. Det kan være en tube med kaviar eller majones. En tube med kremost, for eksempel. Så har vi en oppdragelse, eller en opptrekker til å trekke opp flaske med, og korken på flaska, og her er flaska. En termos til å ha varme å drikke på, kakao eller kaffe eller te. Her er en vinflaske, et brett med to vinglas, og en vinåpner. Dette er en skål med, ser ut som noe frukt oppi. Her er en kasse med noen flaske i. Her er en påse. En papirpåse. Og en dunk. Eller en kanne, pleier vi å kalle det. Til slutt så har du servise. Og det er middagstallerken. Og asjetta eller mindre tallerken, og så har du djupe tallerken eller suppeskåle, så har du serveringsfat, kopper og tefat.